Hvor gammel er du? Skal Markus skrive? Kan Markus skrive A? A. Ja. B? B. C? Ja. A. D? A. E? E? A. F? U. G? U. H? U. I? Ja. J? Nei, borte. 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 Hvor er J? Borte. Den er der. Hvor er J? Ja, der er J. Ai. K? Ja. Ku. L? U. M? U. N? U. Ja, så flink. O? U. Ja. P? T. P? P for pappa. P? T. Hvor er P? T. Nei, P. T. T. P. T. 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 Kan du ta bort? T. Ja. P. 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 Ja. Sånn, ja. T. Det er en T. Vent litt. S. Nei, ta bort. Vi skal ha en S. Nei, vent litt. Vi skal ha Q, faktisk. Hvor er Q? Pappa som sier feil. Hvor er Q? R? R. Ja. R. F? F. Mhm. T? T. Ja. U? T. Ja, det er en T. Hvor er U? I. I. V? Nei. Borte. V? B. V? V. Der. V. Ja, der er V. V. Dobbelt V. Mm. X? Y. Y? Z. Y? Z. Mm. Y? I. Mhm. I. Z? Z. Ja. Z. A? Ja. A. Ø? Å? O. Ja. O. Har du vært flink nå, Markus? Hæ? Få se. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Æ, Ø, Å! Så flink er Markus! Så flink! Ha det! Skal Markus si ha det? Ha det. Vinke til kamera. Ha det, kamera. Ha. Ha det.